En konflikt mellom Storbritannia og Frankrike om kolonier preget hele 1700-tallet. De var engasjert i kamper med hverandre både i Europa, Nord-Amerika og i Sør-India. Vi kaller dette sjuårskrigen, og det markerer et skille i Europa og Nord-Amerikas historie. Krigen ble vunnet i Storbritannias favør og sørget for å redusere Frankrikes makt betydelig i India og Amerika. Britene hersket nå over store områder som tidligere tilhørte Frankrike, og Frankrike var ferdig som kolonimakt i Amerika. Storbritannia hadde for øvrig nye oversjøiske konflikter i vente. De 13 nordamerikanske koloniene og Storbritannia kom i uenighet om 12 skatter og avgifter etter sjuårskrigen. Parlamentet og kong Georg den tredje så på de 13 koloniene som en del av statsenheten og krevde å skattlegge dem. Koloniene hadde ingen representanter i parlamentet og mente at de ikke skulle betale skatter som de ikke selv hadde vært med på å vedta. Derav kom uttrykket «no taxation without representation». I 1765 gjorde parlamentet et forsøk på å få koloniene til å betale skatt til den britiske statskassen. De fleste tollsatsene ble strøket grunnet mye motstand, og det kom til uroligheter, særlig i Massachusetts. I 1775 var krigen et faktum, og for å kunne slåss effektivt måtte amerikanerne organisere seg. I 1774 dannet de en kongress, og 4. juli 1776 erklærte de seg som uavhengige. Tidligere var de mest berømte frihets- og rettighetserklæringene Magna Carta og Declarations of Rights, men Magna Carta gjaldt bare frie menns rettigheter, mens Declarations of Rights kun talte om engelskmennenes rettigheter. Lederen på amerikanske kongresser og forfatteren av rettighets- og frihetserklæringen var Thomas Jefferson. Prinsippet var at alle mennesker er frie. George Washington var amerikanernes krigshøvding fra 1775 og påførte britene et par nederlag allerede de to første årene av krigen. Det var likevel liten tvil om at de trengte hjelp utenifra, og Frankrike var den viktigste hjelpen de kunne få. Så den mest kjente amerikaneren i Europa dro Benjamin Franklin til Versailles og fikk ja fra Frankrike, som anerkjente kolonienes frihet og dermed ga dem støtte i krigen. Grunnen var revansjelyst for tapet i syvårskrigen. Britene gikk på nok et nederlag i 1781, og etter dette gikk krigen i opprørernes favør. I 1783 sluttet Storbritannia fred og godtok uavhengigheten til koloniene. I tiden som kom virket det mest sannsynlig at hver koloni skulle fortsette å ha sin frihet og selvstendighet hver for seg, men gjennom lange drøftinger som blant annet truet freden, lyktes det amerikanerne i 1787 å vedta en felles grunnlov. Forfatningen som trådte i kraft i 1789 og opprettet USA, var mye preget av Montesquieu. USA fikk felles organer for lovgivning, regjering og rettspleie, og i spissen for regjeringen skulle det velges en president. George Washington ble USAs første president, etterfulgt av John Adams, og USAs tredje president var mannen bak uavhengighetserklæringen, Thomas Jefferson. Det øverste organet var Kongressen. Kongressen hadde to kamre, senatet, som bestod av to indirekte valgte representanter fra hver delstat, og representantenes hus, valgt ved alminnelig stemmerett. Høyesterett var grunnlovens vakter. Det ble bestemt at USA skulle ha full religionsfrihet, og stemmeretten og ytringsfriheten var sikret. På en annen side omfattet ikke stemmeretten kvinner, svarte, indianere og de fattigste. Fra 1790-årene forbedret de økonomiske forholdene seg. Mindre industrielle områder vokste fram, og transportsystemet ble utbygd. En fast dampskipsfart kom i gang på de store elvene, framfor alt på Mississippi. Den nesten 600 km lange Erie-kanalen ble fullført i 1824, noe som reduserte transportkostnadene med 90%. Knapt 50 år senere ble øst- og vestkysten knyttet sammen med jernbaner. USA fikk en enorm innvandring, 32 av 50 millioner europeere som emigrerte mellom 1821 og 1931, regnes med å ha dratt til USA. På under 100 år vokste folketallet fra 4 til 31 millioner, og landet bestod da av 33 stater og 7 territorier. I 1860 var USAs økonomi langt bak den britiske, men godt foran den tyske og den russiske, og på vei til å ta igjen Frankrike. Næringslivet i sørstatene bestod av plantasjedrift med slaver, hvor de dyrket ris, mais, tobakk og ikke minst bomull. I nord var næringslivet preget av jordbruk og feavl med selvstendige bønder. Det var stor mangel på arbeidskraft i USA, og på 1700-tallet var det høye arbeidslønninger i nord. Dette var en av grunnene til at så mange europeere ønsket seg til landet. Andre grunner var ytringsfrihet, folkestyre og frikirke. Mange kom likevel hjem
igjen med blandede følelser. USA var som andre drømmeland, penest på avstand. En ting som skuffet mange med Amerika var måten de behandlet slaver og innfødte indianere på. Cherokeene var et folkeslag som allierte seg med USA i kampen mot andre indianere. Problemet var at de hvite ville ha mer og mer land. Og da det ble oppdaget gull i Georgia, ble cherokeene bedt om å flytte øst for Mississippi. Siden de ikke ville flytte, ble mange hjem plyndret, og cherokeene måtte gå tårenes vei østover våren 1838. Under og før marsjen mistet 4000 cherokeere livet, og enda flere døde av matmangel og epidemier da de kom fram.